Are Sende Osen pasifist. Han nekta militæret i sin tid, men nå skal han bli en del av det systemet han imot. Jeg skal inn i militæret. Jeg ønsker å finne ut hva som gjør at norske ungdommer risikerer liv og lemmer for konge og fedreland. Hold deg nede, Osen! Hold deg nede! Gjennom 1 år skal Are tjenestegjøre i forskjellige avdelinger for å møte og bli kjent med folkene som velger å ta på seg kongens klær. Hva det som gjør at de gidder å utsette seg for dette regimet som er det nærmeste det kommer fengsel? Og få tentpose, skal få på gru, hjelm, våpen og stille ut. Som Gud gjør for meg! Men vil han klare å tilpasse seg forsvarets strenge regime? Luftforsvarets flygeskole ligger på Bardufoss og siste ledd i en lang seleksjonsprosess for å finne piloter som egner seg for forsvaret. På 850 søkere det kun 18 som har klart opptaket, og flygeskolen skal nå finne ut hvem som egner seg best til å fly helikopter, flermotorsfly eller jævast alt jagerfly. I dag skal vi få en ny elev inn i kullet, med inn i Osen. Ta godt imot ham. Han kommer inn litt sent. Det er viktig at dere hjelper han så godt dere kan, og prøver å få han opp på samme nivå som dere er på. Jeg er på flyskolen for å finne ut hvordan dere flyskoleelevene er. Er de sånn som det er meg, eller er de cowboyer à la Tom Cruise? Målet at Are til slutt skal til Bodø for å fly det råeste forsvaret har å by på, nemlig jagerflyet F-16. Men først må han bestå de psykiske og fysiske kravene som stilles. Are på Flymedisinsk institutt for å bli klarert av legen. Den viser 105 kilo, og da har vi et problem. Og det at du en 8-10 kilo for tung. Så det betyr at det forbudt å putte deg i et F-16 med den vekta du har nå. For hvis vi trenger at du skal skytes ut av det flyet, så kommer halefinna og klipper deg i 2. I hvert fall. Ja, det vil vi jo ikke. Det vil vi jo ikke. Nei. Vi må ha nok fart, ikke sant, til å få deg unna. Are har fått 2 uker på seg til å gå ned i vekt. Tilbake på flygeskolen skal Are få sin første flytime. Instruktøren ønsker å se om Are innehar noen av egenskapene som kreves til en pilot i Forsvaret. Det går på simultankapasitet, at du har evnen til å gjøre mange ting samtidig. At du bevarer fatningen, men likevel på hugget. Og at du også har evnen til å ta opp veldig mye informasjon på nok så kort tid. Jeg er litt glad for å ha fallskjerm, men litt bekymret på en gang. Fordi, hvorfor må du ha fallskjerm? Ja. Nei, det er et sikkerhetstiltak, i og med at vi flyr litt mer enn vanlig rett framflyging, så det kjekt å ha. Skal jeg ha lårene mine oppi her? Ja, de tar vi på rett før vi går inn i flyet. Hvis vi nå må hoppe, da vil jeg lukke opp canopyen, og så løsner vi på setebeltet, og så sier det at vi skal stupe ut under vingen med hodet først. Ja, ikke treff vingen. Ikke treff vingen, kom det klar av flyet, og så det selvfølgelig, vi flyr sjelden høyt, så med en gang du klar av flyet, så det fokus på å få fallskjerm. Ja. Og da tar du høyrehånda di i det her sånn, og så et langt trekk. Ja. Da skal fallskjermen komme. Herregud. Og så du i din fallskjerm, som jeg i min fallskjerm, og så får vi møtes på bakken. Jeg jo ikke så veldig glad i å fly i utgangspunktet. Rutefly, det jo det som erfaringen min går ut på. Jeg tror dette blir noe annet, for jeg tror at når du sitter foran og har en mann ved siden av deg som vet hva han holder på med, og du liksom ser hva han driver med og sånn, så tror jeg at det blir helt supert da. Så jeg har tenkt å legge igjen flyskrekken min på bakken, og så har jeg tenkt å bare frese omkring oppe i himmelen og ha det drittfett. Hallo alle sammen, dette Karstein. Vi gjør oss klar til takeoff på Bardufoss Airport. Det vil ikke bli servert varmekalde drikker i med paddeflyteren, men vi ønsker dere alle en fin tur. Ja, så venter vi på 60. Ja, så skal vi trekke forsiktig, Stigla. Bare trekk mer. Ja, bare ha noe på gassen også. Her flyr vi. Å, herregud! Prøv å holde oss bein hele tiden. Ja, med pedaler, eller? Nei, nå bruker vi bare den her i mellom beina. Litt ned med nesa, sånn at vi får litt bedre. Å, herregud! Litt mer opp. Det et todimensjonal skapning. Jeg er ikke en tredimensjonal skapning. Jeg skal ikke bevege meg oppover her eller nedover den, men jeg skal holde meg på det planet her. Ja, nå skal vi svinge mot det store fjellet. Ja. Nei! Du, jeg blir redd, jeg. Ja, det hjelper deg. Å, herregud. Du må nå
ting ble sånn som man ikke likte, så slapp han kontrollene, og det er jo kanskje det vi ikke ønsker når vi skal føre et fly. Hvis flyet, nå begynner jeg å krenge rolig, hvis flyet gjør sånn, så skal vi ta den tilbake igjen. Ja, vi som bestemmer. Ja, hvis flyet fer opp med nesa, ja, skal vi bestemt ta det ned. Å, Gud! Og hvis flyet fer ned veien, ja, skal vi bestemt. Ja, så det er vi som er sjef. Ja, det er du sjef. Ja. Og her må Are ta en sjefsavgjørelse og be dermed om å få returnere til basen. Å, fy faen. Jeg tror nå vi kan være enige om at Osen ikke er noe sånn supert flyvermateriale. Vi har litt å jobbe med, hvis jeg skal si det diplomatisk. På bakken, hvor du tydeligvis trives godt, der god progresjon på å styre flyet på bakken. Jævlig god flyver så lenge den er på bakken. Are har fått nok for i dag, men han skal prøve seg i morgen. Neste prøvelse på veien er Digidrill, der det trenes på å frigjøre seg fra fallskjerm i vatten. Du stresset? Slapp jo ikke mest av i denne posisjonen her, og vi er jo klar for... Har du noen siste ord jeg skal ta med hjem til mammaen og pappaen din? Nei, vi har råd til deg. Armene opp her, finn deg to. Ned, bra. Er vi klar? 1, 2, 3! Man må være litt sånn tullete hvis man vil bli flyver. Nei, det var en annen tullete. Man må jo like å ha litt fart og spenning og ha litt adrenalin og kjenne at det røster litt i kroppen. Man jo like. Osen, er du klar? Ja, jeg er klar. Nei, fy faen, ass. Det her Så bra, Osen. Det er bare godt at man har litt adrenalin i kroppen. Guttene gjør seg klare for å dra alt de makter. Se på meg. Så bra. Ja. Ta et halvskritt bakover der. Jeg holder deg, så du detter ikke før jeg er klar. Er vi klar? Ja. Osen, er du klar? Jeg er klar. 1, 2, 3! Det er jo en heftig start på dagen da. First thing in the morning og drive og bli trekt ut av 3-meteren sånn som det her. Ja, kjære meg, det er litt av et styr å bli pilot. Det er mye man må utsette seg for, ja. Det skal jeg skrive under på. Are er nødt til å bli mer flyvant hvis han i det hele tatt skal nå målet om å fly jagerfly. Instruktørene forventer ei bratt læringskurve, og Are blir presset til det ytterste. Osen. Engine fire in flight. Vent, off. Auxiliary fuel pump, off. Fuelselekter, off. Alt for Norway. Alt for rolig. Kan ikke ellers sjekke i stad. Vær så god. Venstre. Så begynner jeg å tørne. Tørner du med en gang. På de 18 som gjenstår er det kun de 6 beste som blir sendt videre til USA og jagerpilotutdanning. For de fleste på flygeskolen er det det som er det store målet. Er det her som er drømmen, eller? Det er jo selvfølgelig dette som er drømmen. Og det er jo sikkert mange som får lyst til dette når de ser denne filmen nå. Om det er så glamorøst i virkeligheten, det får vi jo kanskje se, men personlig så tror jeg ikke det. Det livet Tom Cruise lever i den filmen der er ikke sånn jeg ser for meg en norsk jagerfly vil leve. Nei. Hvor er alle internene? Det var vel ingen som klarte oppdraget, og det er jo akkurat det samme oppdraget for dem som for oss. Og det var veldig mange færre jenter som jeg så på opptaket enn gutter. Og det er vel egentlig bare for veldig få jenter som søkte. Det er jenter som vil komme gjennom dette her. Det er ikke sånn gutteting, eller? Selvfølgelig er det en gutteting, men er det jenter har lyst til dette her, så
kaster det deg akkurat like mye som det hadde gjort om du var gutt. Ikke noen fordeler å være gutt eller jente. Men det er jo en veldig sånn macho-ting å fly jagerfly, da. Det er bare noe som henger igjen fra gamle dager, at damer ikke skal fly jagerfly. De var akkurat like kapable som gutta. Hvis du er så heldig at du blir valgt ut til å fly F-16, ja. Hvordan forventninger har du til det? Jeg tror det er skikkelig moro. Det må jo være helt klart det morsomste du kan gjøre i hele verden. Altså. Tror du det? Ja, det tror jeg helt ærlig. Are har fortsatt mye å lære, og får hjelp til flyaspirantene Grønlin og Selle til å bli bedre kjent med instrumentene i cockpit. Så ennå har ikke skrudd på flyet, altså? Ennå vi har bare sjekket ting foreløpig. Det som skjer nå, når vi har sjekket alt det av, så er det battery on. Akkurat før vi tar på battery on, ser vi rett utenfor flyet at det ikke står noen i nærheten på kvelden. At det står en idiot foran, ja. For det kan tenkes at i det du skrur på strømmen, så vil flyet prøve å starte seg selv. For at dere vil ikke at noen skal bli skadet før dere er ute etter å skade noen? Absolutt ikke. Nei, sant. Nå kan jeg at begge dere to blir jagerflypiloter. Kan hende, ja. Og da kan jo dere få beskjed om å levere våpen, som de sier da. Ja. Det kommer ikke som et sjokk på deg, vil jeg tro, når du får beskjed at ok, nå må du for eksempel reise ut til Libya for eksempel, og være med på oppdrag der. Du vet jo liksom hva den arbeidsgiveren holder på med. Altså, det er jo ikke som en vanlig flyjobb der du skal fly passasjerer frem og tilbake. Her må du jo i ytterste konsekvens levere et våpen. Dere er så gira på å fly dere at dere er villige til å både risikere å bli drept og drepe for å gjøre det. Jeg flyr hvis jeg er nødt til å drepe noen, så gjør jeg hvis jeg får fly. Nei, det blir nok veldig feil å si. Nei, det er liksom ikke den holdningen du kan gå rundt med. Det er en skadelig holdning, og de er ekstremt flinke på å finne ut av hvordan du egentlig tenker og sånt i seleksjonsfasen, så da blir du bare kuttet ut rett tvert. Ja. Det er veldig viktig å ha en sunn holdning og en sunn tankegang. Okay. Du kan ikke gå rundt og tenke at okay, nå offrer livet mitt uansett der, og liksom den personen der skal elimineres og sånne ting. Det går ikke. Det var en journalist som hadde sagt angående den bombingen i Libya at you have to be a very unpopular world leader to have the Norwegians attacking you. Det synes jeg er litt sånn positivt, og det viser at et land som Norge ikke reiser rundt i verden og bomber hvor som helst, men at det virker litt mer gjennomtenkt enn kanskje det andre land her, før de går inn i gjør noe. Det er tid for Ares i siste prøve på flyskula. Han har fått i oppdrag å lande flyet uten hjelp fra instruktøren. Hvis han får til dette, går veien videre til Bodø, der F-16 venter. Du flyr, og jeg er med på kontrollene og hjelper hvis det trengs. Veldig bra styr, ja. Du har lott i det veldig bra. Bra med nesten det, så bra. Lukter fint. Flott ut. Begynner å nærme seg, trekker vi rolig litt tilbake, slik der. Høyt rolig. Det er ikke akkurat en silkemjuk landing, men den er godkjent, og på bakken venter elevene med en liten overraskelse. Solodåpen er egentlig forbeholdt elever som har landet for første gang uten instruktør i flyet, men for Are så gjør de et unntak. Og nå, F-16, here I come! Jeg må bare minske magemålet litt, men det går bra. Opp og fram, kom igjen! Så er det viktig at du kjenner til hvordan du får den maska av og på. Jeg har jo hatt et mål om å komme meg under den magiske grensen på 96 kilo. Så jeg har spist bare salat og brokkoli i 2 uker nå, og vært sur, dårlig humør og lite energi. Og
Så nå er jeg veldig spent på hvordan det skal gå med det veiingen her da. Så jeg tenker vi tar en måling nå og ser hvordan det har gått. Så du kan bare tre på vekta. Ok. Så der er vi på 94 kilo. Det er jo klaring og alt da. Det har ikke jeg veid siden denne siden av 2000-tallet, for å si det sånn. Så det er faktisk kjempebra. Men jeg var jo aldri i tvil, jeg visste jo hele tiden at jeg hadde på stell, så viljestyrka i nosen, så. Are er i Bodø for å møte piloten han skal fly med, skvadronsjefen Bjørn Mannsverk. Han har floget F-16 siden 1991, så Are bør være i trygge hender. Jeg er klar. Ja, men la oss si oss i bil. Jeg tror det var bare Porsche og Harley Davidson på jagerpilotene. Jeg tror du har dannet deg et bilde av oss. Vi får se hvordan det blir. F-16, eller Fighting Falcon som den offisielt heter, er forsvarets mektigste våpen og er logget for å nedkjempe eller avskjære andre fly, men kan også angripe mål på bakken. Flyet har med sine 130 000 hestekrefter en toppfart på 2400 km i timen, helt over 2 ganger lydens hastighet. Norge fikk sitt første F-16 i 1980 og har i dag 57 operative fly. På 30 år har 17 fly gått tapt og 6 piloter omkommet, alle på 1980-tallet og alle under treningsoppdrag. Norske jagerfly og piloter har vært på skarpe oppdrag i Kosovo, Afghanistan og senest i Libya i 2011. Dette her er første gangen Are ser flyet på nært hold. Der er jeg. Her er det. Faen. Se på de formene. Ja. Det er vakkert. Ja. Skummelt. Som en hai. Flyvende hai. Ja. Med kjeften der. Ja. Det flyet her. Ja. Det er fylt opp med våpen og ammo og alt, og er klar til å ta på no time, da. Ja, det er en av 2 fly som vi til enhver tid har stående på beredskap i Bodø. Så den er armert med 4 luft-til-luft-missil for å skyte andre fly, pluss en kanon som vi også kan bruke. Er det sånn med deg som jagerpilot at du har lyst til å være med i krig, for siden det er det du har drevet og terpa på i mange år? Ja, jeg tror du er inne på et viktig poeng. Jeg vil ikke si at du har lyst til å være med i krig, men du har veldig lyst til å få bekreftelse på det du hele tiden har trent på. Det er det snakk om, tror jeg. Men det er inne i en veldig alvorlig kontekst. Men jeg tror alle har behov for å få bekreftelse for at det jeg gjør er riktig. Og da er det, merkelig nok i denne settingen, så er det er arenaen du får den tilbakemeldingen. Så det er der det ligger. Det er ikke det at du har lyst til å dra i krigen, men du har lyst til å få bekreftelse på at det du gjør er riktig. Du var jo med og fløy over Libya. Du har jo vært med og kriget i Libya. Hvordan forberedte du deg på å fly? Det er ganske så surrealistisk. Den ene dagen så er du på Sushi Bar i Bodø og kjører hjem i din Volvo stasjonsvogn. Og uka etterpå så flyr du over Libya og leverer skarpe våpen. Det er noe spesielt, altså. Ja. For min del da, så tror jeg det er snakk om at du må være forberedt. På en eller annen måte. Du må ha gått gjennom noen prosesser så du kan omstilles. Og da er det, merkelig nok, helt ok å forholde seg til det. Har du drept folk også, eller? Jeg vet ikke at jeg har gjort det, men jeg regner med det. Jeg gjør det. Jeg regner med at det har vært folk eventuelt i bygningene som har vært med på bombe. Hva tenker du om det? Nei, jeg tenker egentlig ikke så mye om det. At ikke nå, men det var en del av prosessen. Du må på en måte forstå at du er i en krigslignende situasjon, som politikerne kaller det. Og at militært personell er et legitimt mål. De kriger, og vi kriger. De taper, og jeg overlever. Det høres knallhardt ut, men det er min måte å takle det. Ja. Tida er inne. Are må ha på seg overlevelsesdrakt i tilfeller om å skyte seg ut og havne i vattnet. G-bukser som blæser opp og presser blodet attende til hugget under manøvrering. Og sist, men ikke minst... Spyposer. Ja. Kjekt å ha. Med ziplock. Ja. Tror du nok med 4 nå?
på påskeøya så måtte folk svømme ut til en øy i haifullt farvann og hente et egg. Og det er en manndomsprøve som jeg må gjennom. Jeg slipper ikke unna. Så jeg må bare overgi min skjebne i Herren og mannsverk sine hender og håpe at det her går bra. Og så gleder jeg meg utrolig til å bli ferdig med det. Bare gjøre sjekkene samtidig. Hva gjør du nå? Nei, nå går jeg over og sjekker at... alle skruene i? Ja, så nøye går vi ikke til verks, men vi har en del sånn som måler statisk trykk. Ja. Og så ting som må fungere. Har du tatt på deg hanskene nå, Bjørn? Ja, jeg Skal jeg gjøre det, eller? Det kan du godt gjøre. Se hvilken ammunisjon som lastet til kanonen. Ja. Du har ikke noe styrt oppi nå? Nei, ikke det. Nå skal vi ut på en kosetur. Ja. Så nå, jeg gjør ingen endring i måten jeg inspiserer flyet. Det er helt uavhengig av tur. Vi gjør alltid det samme. Det er fryktelig stor forskjell på hvordan du har det nå når det er alvor. Egentlig ikke noe stor forskjell. Når du kommer inn i den kjente settingen, som du kommer til fly og skal gjøre den runden rundt flymaskinen, så er du tilbake i noe kjent. Og da tenker du ikke så mye over det, selv om det faktisk kan henge skarpt og åpen på. De jeg traff på flyskolen da, som var der for 20 år siden, de vil jo først og fremst fly da. Ja. De har jo drømmen om å fly, og sånn var det til deg også. Ja. Er det så at det at du tar liv og risikerer å bli tatt livet av selv, er det prisen man må betale for å fly, eller? Det er liksom, du ser ikke deg i den settingen når du er så ung at du skal miste ditt eget liv. Du er jo udødelig, på en måte. Men det der møter du før eller siden. Altså, nær døden opplevelse vil du ha når du flyr jagerfly. Det tror jeg de fleste har hatt på en eller annen måte. Så det må du deale med på et eller annet tidspunkt. Men det å ta liv, det er ikke så enkelt spørsmål å stille det heller. I en setting så vil det være veldig enkelt å si, ja, det er meg eller deg, og det å overleve. I en annen setting så er det, ja vel, er det her helt riktig? Er det så klart? Og da, det er verre. Så i dag skal han få oppleve noe som en guttedrøm for veldig, veldig, veldig mange. Jeg vet ikke om Are akkurat ser det på samme måten akkurat nå, for det er sånn skrekkblandet fryd. Det er jo et våpen jeg skal oppi da. Det er jo det heftigste våpenet som Forsvaret har. For meg så er det sånn jippi, tivoli, forter, og så for det beste å være i den enden da. Det er ikke noe til å være på bakken, tror jeg, hvis de er en sånn en kommer for å ta det. Og da skal du få virkelig følelsen av hastighet. Da går vi ned. Ja, ok. Kanskje 900 km i timen. 200 meter over bakken. Ja, 60 meter over bakken. 60 meter over bakken! Og du spennes fast til flymaskinen, så det blir nesten en motsatt følelse. Jeg føler at flyet blir spent fast til meg. Det er vingene og motoren alt, det blir bare en forlengelse av min egen kropp. Det er kanskje en måte å forklare følelsen på. Så det... Ja, jeg føler det som en gud.
når man tenker på deg som på bakken. Jeg hadde ikke ville vært på bakken hvis du hadde vært etter meg. Nei. Det blir nesten litt feige lag på en måte. Akkurat den der tenkte jeg på faktisk før jeg dro ned til Libya. Det liksom ikke noe gentleman-sak mer. Det er på en måte urettferdig som omgangssatt. Fordi jeg kan fly høyt og for så vidt langt unna de. De har ikke våpen som rekker opp til meg, jeg har våpen som treffer dem. Og det måtte jeg bare rett og slett slå og tro at det er bare sånn det er. Verden er ikke rettferdig. Og når du da er på den sterke side, så blir det sånn. Så kommer det G, bare. Ja. Med G menes krefter som et legeme utsettes for onde manøvre som for eksempel brå stigning, dykk eller skarpe svinger. Enkelt forklart vil en pilot på 100 kilo ved 7G veie 700 kilo. Vi har 6. 6,5. 7. Og vi stopper der. 7,3 G. Fy faen. Onkel! Ikke jeg vil rope når jeg har fått nok borti Amerika. Ja. Er du fornøyd? Ja, fy faen, altså. Det var faen meg litt av en opplevelse. Ja. Herregud. Jeg synes det er et bra liv. Ja. Dette her er ikke bare slutten på flyturen, men det markerer også slutten på Ares reise inn i det norske forsvaret. Herregud, hva skal han si til sånt da? Kan ikke han si noen ting ut? Fra vi begynte å rulle ned rullebanen til vi landet, så var han i ekstase. Så det her gikk veldig bra. Takk for turen! Takk skal du ha. Ja, det stemmer det, sant? Men man skal liksom... Ja, sa de at det var bare en kasse? Ja. Skal det være flere? Ja, du får vel litt rabatt. Hva syns pasifisten nå i meg nå? Vet du at nå er han veldig... Han er her, men han... Jeg vet ikke helt hvor han er igjen. Han kommer tilbake igjen, tror jeg. Men akkurat nå så er det ikke godt å si hvor han har gjort av seg.